Burning 3 er kjempedårlig. Burning 3 er en norsk film hvor masse folk racer, og så kjører de rundt. Det er plottet. Det blir å være en liten illustrasjon her i bakgrunnen som forklarer alt som skjer underveis. Det var jo dame som gifte seg. Så kom dame sin lesbiske ekskjæreste, og så gikk Tete opp på en stein og sa førstemann til brura vant. Jeg hadde Roy kyssa eksdama til brura, pluss at eksdama til brura kom først. For at ting skulle bli fair, så måtte de ta en omkamp. Og så dro de til Nureburg, bare skulle race eller noe sånt. Det er sånn alt det her begynte. Jeg kan bare nevne at plott underveis er... Ja, det er lavmål. Absolutt lavmål. Plottet i denne filmen her er helt grusom. Det er rekorddårlig. Helt klart oppsummert så vil jeg si at det er helt drevet skuespill. CGI-effekter, alt mulig sånt. Nei. Absolutt ikke. Filmen her har mange spennende karakterer. Jeg husker ikke hva det heter på grunn av jeg så filmen i går. Mørke tilbake, han kjører buss. Norsk byggeklassefyr som går ut og kjører gul bil. Jente til norsk byggeklassemann. Dama til norsk byggeklassemann. Så har vi eksen til dama til norsk byggeklassemann som er bad guy. Lemmy og hans rående gjeng i Tyskland som er der for å stelle uro. Mitt favorittmoment er at vi har tre Roya i filmen. Vi har tre Roya. Tete, Wenche Myhre, Onkel P står egentlig bare der. Han gjør absolutt ingenting med filmen, han bare er der en scene. Død person tror jeg egentlig var de aller viktigste. Å nei, jeg kan ikke glemme han litt rare fyren med briller. Og han David Hasselhoff, den ene scenen med båten, bare se unna når han skal hoppe om båten. Bare gjør det vondt i øynene. Det treffer sjælen når du ser en slik scene. Det var helt grusomt. Sorry, det er bare helt... Når den scenen kommer, ikke se. Følg ikke med på når han hopper opp på båten. Ikke når han kommer tilbake heller, for så vidt. Hold unna hele det opplegget. Hele det opplegget, bare... Lukk at øynene, mediter litt, tenk over livet. Skru av lyden så du ikke forestiller noen forferdelige bilder. Tenk over livet litt i 1-2 minutter, og så bare... Når scenen kanskje er ferdig, så kan du bare poppe opp igjen og... Følg med videre på filmen. Så har du kanskje spart deg en øyebetennelse. Jeg, min bror og min far satt og diskuterte det her ved frokostbordet i dag, og vi er alle enige at det her er... Det er ikke noe bra film. Broren min, Adam, kom et flott sitat her. Min favorittscene er den mot slutten hvor han velger å trykke inn gassen helt. Det synes jeg er flott. Det er alltid noe rart, liksom. Man skulle tro at de kjørte på maks tempo fra begynnelsen, men... Det er liksom... De gjør ikke det. Neste kvoten av filmen er at løpet er ikke kjørt før det er kjørt. Et løp er ikke kjørt før det er kjørt. Det er det absolutt ikke. Derfor er det beste kvoten. Roy og Brillefyr kysser hverandre. Det var topp. Det var topp. Det var bra. Det likte jeg. Det satte jeg pris på. Terningkast. To. Men ikke la deg hindre å se filmen av det. For jeg synes det er faktisk på territorium. At dette er så dårlig at det er artig, folkens. Dette er så dårlig at det er faktisk gøy. Til burning-folka der ute, Jeg tror ikke de helt liksom prøvde å lage en Oscar-vinnende film. Jeg tror de prøvde å lage en gøy film. De lagde en ganske gøy film, fast den feilet på de fleste områder. Filmen her er komisk dårlig. Se den. Moralhistorien. Dame di har sikkert en lesbisk ekskjæreste. Har du rask nok bil, så kommer du overalt i den.